Til en ny video. I dag så blir det en vlog-style video, men denne videoen kommer til å bety så mye for meg på grunn av det blir et minne, og det blir noe man tenker til på, altså noe som betyr noe da. Dere alle, håper jeg, dere som vet hvem jeg er veldig godt, vet i hvert fall hvem bestevenninna mi, Milda, er veldig godt. Hun hadde bursdag nå på mandag når jeg filmer det her. I dag er det torsdag. Hun hadde bursdag på mandag den 21. Februar, holdt jeg på å si september. Og jeg tenkte på det der to uker i forveien, sånn, hva er det jeg kan gi hun i bursdagsgave? For at jeg har aldri gitt hun en ordentlig bursdagsgave før. Noe som ordentlig betyr noe. Noe som setter spor og ikke bare er en overfladisk ting. Så fikk det meg til å tenke. Hva å liksom dra et sted, oppleve noe sammen. Eller liksom, kanskje, ja, bruke litt ekstra penger da. Og er det en jeg har i livet mitt som fortjener det her, så er det Milda, fordi hun har vært den beste vennen jeg alltid har lengta etter. Vi ble jo ikke bestevenner før sånn 2 år siden, kanskje. Vi har jo kjent hverandre siden vi gikk i sånn 8. 9. klasse, men vi har aldri vært oss to, det har aldri vært vi som har vært venner. Vi har alltid liksom hengt sammen fordi vennene våre som var venner, hvis det gir mening. Og Milda er altså en så flott person. Hun er et menneske som blir likt av alle, og hvis ikke hun blir likt av noen, så er det noe galt med dem, altså. Fordi hun er et sånt menneske som bare er så sykt morsom. Hun er så inkluderende med alle. Det er bare et eller annet at når Milda kommer inn i et rom, så bare alle, altså det blir gøy. Man føler seg så trygg, man føler seg, altså man føler at det bare er morsomt, fordi hun er der. Og hun sprer så mye glede, og nei, du går, jeg har aldri vært sur på hun, tror jeg. Jeg tror ikke det går an heller. Hun er liksom den beste vennen som jeg alltid ville hatt. Som jeg alltid liksom aldri har skjønt at jeg må ha i livet mitt. Derfor så vil jeg liksom vise takknemlighet tilbake for at jeg er så heldig å ha hun i livet mitt. Og er så heldig at hun er der for meg uansett, og at jeg liksom, ei fy faen, det er vanskelig å beskrive et vennskap, hvertfall når jeg er så sjukt dårlig på å uttrykke følelser. But I love her. I love you, Milda.
Åh, sorry, jeg forkjøla. Og jeg håper du setter pris på den gaven her. Greia er det at hun kommer til meg nå. Om en time cirka så er hun her. Klokka fire. Nei, klokka tre skal vi dra. Og klokka fire så er vi fremme, cirka. Hun vet jo ikke hva vi skal. Det vet jo ikke dere heller, fordi jeg har ikke sagt noe. Men hun vet faktisk ikke hva vi skal. Jeg har ikke sagt hva vi skal. Jeg har bare sagt at vi skal noe, og du må overnatte der. Så, eller ta med liksom overnattingsting. Og badetøy. Det er det jeg har sagt til hun. Altså, jeg kan si det nå til dere da, fordi at hun kommer ikke til å få vite at jeg har sagt det til dere nå uansett. Men planen er det at, altså jeg, ok, for 2-3 uker siden så bestilte jeg en natt på Faris bad til Milda. Det er sikkert mange av dere tenker sånn, åh, what the fuck, så jævlig kjedelig, og herregud, åh, trodde det skulle være noe sykt. Men jeg har aldri brukt, eller liksom aldri kjøpt en sånn gave til noen før i hele mitt liv. Aldri. Så jeg planer det at når vi skal kjøre dit, så sier jeg det til hun, at vi skal, det. Jeg tenker at vi burde også dra innom butikken og kjøpe noen snacks, noe brus og noe potetgull og sånt som man kan kose seg med da på hotellrommet, fordi jeg gidder ikke å ta den minibaren, det kommer til å bli dritdyrt. Så jeg tror jeg kommer til å fortelle det til hun i bilen når vi skal dit. Og så filmer reaksjonen hennes. Men greia er det at siden det er koronatiltak og alt sånt, så, altså fordi Faris Spa, det er jo et spa-hotell, hvor du har tilgang til spa. Behandlingen ved siden av koster jo veldig mye penger, så det skjer jo ikke, dessverre. Jeg føler ikke at det hadde gjort noe særlig forskjell uansett. Vi kan ta med ansiktsmasker, vi liksom. At vi bare skal ha en skikkelig sånn relaxed spa-døgn. Bare slappe av og chille og nyte det. Fordi, altså hun har stresset så mye nå i det siste med eksamen, og personlige ting og alt sånt der. Og jeg føler at hun fortjener å skikkelig slappe av hvertfall ett døgn. Nei, så det er det vi i hvert fall skal. Vi skal til Faris Bad. Og hun vet ingenting. Så jeg gleder meg til hun kommer. Dette ble en veldig lang intro, men i hvert fall vi skal til Faris Bad. Hun fortjener det. Jeg har begynt å pakke, og jeg skal pakke mer nå. Jeg tenkte at vi kunne spise en lunsj her, fordi jeg har boket spa-tid på grunn av det er korona, så da må man boke liksom. Så jeg har boket spa-tid til klokka fem, og vi har innsjekk klokka fire. Så det blir liksom, vi får liksom kommet inn og vært der, og så en time senere så skal vi på spa. Og der har vi da tilgang til å være i 3 timer, altså vi kommer sikkert ikke til å være der i 3 timer, men du skjønner. Og så da skal vi spise, tenkte jeg, på Peppes Pizza, som er rett ved siden av. Jeg har vært på Faris Bad et par ganger før. Når jeg hadde kjæreste for sånn snart 4 år siden, så var jeg på Faris Bad med han. Så jeg kjenner området, for å si det sånn. Så vi skal i hvert fall da innom å spise middag på Peppes Pizza. Så jeg må forsøke at det går an, hvis ikke så blir det restauranten. Men det er ikke så veldig god mat der, synes jeg. Og det er dritdyrt. Kanskje ta et glass vin? Hvorfor har ikke jeg kjøpt vin? Det skulle... Kanskje jeg skulle kjøpt noe vin? Det må jeg få gjort. Da tar jeg turen på Vinmonopolet, tror jeg, snart, for å kjøpe vin. For det hadde jeg helt glemt. Jeg hadde ikke tenkt på det. Yes! Yes! Da er vi på vei. Hvor tror du? Jeg aner ingenting. Jeg vet ikke. Du, vil du ikke hjelpe det? Nei. Fordi nærmest må si det så her, da. Larvik. Larvik? Faris? Ja. Å, så gøy! Ja. Å, fy faen! Ja, for du sa det var overnatting. Ja. Det er fy faen. Så... Vil du lille? Ja. Inkludert spa. Nei. Og frokost i morgen. Å, fy faen. Så jeg tenker vi burde... Vi burde dra innom en butikk og kjøpe noen snacks og sånt. Ja. Og ha med en vin, da. Sær! Så jævlig hyggelig. Du har jo fiksa, altså. Du, den vinen, den kjøper jeg snart. Ja, men takk for han så jævlig gøy. Og så kan vi spise middag på Peppes Pizza, for det er rett til siden. Å, ja! Rett bort i øyne, vet du. Fy faen, det her er beste bursdagen. Eller jeg har ikke bursdagen nå, men beste bursdagsgaven jeg har fått. Det er jo sju, men nå må jeg... Åh, hva skal jeg gjøre for deg neste år? Da drar vi på The Hub. Ikke på Heidis eller noe. Heidis. Ja, men sær, takk. Vær så god. Det, jeg gleder meg. Har ikke gjort noe sånt for noen før. Let's go to Larvik, the Carrie's Bear. Åh, så jævlig gøy! Da har vi ankommet, og det morsomme er at... Se her. Superior. Superior. Ja. Superior. Jeg sa sånn, en gang så hadde jeg sånt rom, men det er ikke det vi skal. Så stopper jeg bare. Og se nå. Room tour. Ta-da. Ja, hun fant dette min. Altså, fy faen, det er jo så fine hotellrom her. Nå tror jeg...
har vært på litt forskjellig her. Du vet, jeg er jo kjent. Åh, hallo. Tenk å våkne opp til det her da. Og så her er badet. Du tenker, åh, et bad. Nei! Badekar! Bade og se utover sjøen. Du bader nesten i sjøen. Altså. Så yes, vi skal på spa om en time. Cirka. Så nå er klokka fire, litt over fire. Så har vi boka spa klokka fem. Fordi vi må boke det nå som det er corona time, du vet. Nei, nydelig. Noen vet å kose seg i hvert fall. Ja, noen vet å kose seg. Og så fikk vi jo sånne nydelige badetrakter også. Det er så fargen jeg ønsker meg. Ja, sykt moderne cut-out-spake, i hvert fall. Klokken! Klokken! Ja, det er litt vanskelig å finne ut hva klokka er, men... Slippers! De har jeg hjemme, for jeg stjal de siste jeg hadde en gang i tiden. Tror ikke man kan ta dem med det hjem. Det tror ikke jeg heller egentlig, men... Han må hive seg ned i. Ja, sånn er det. Yes, du er ikke... Hva skal jeg kalle det? Du er ikke rutinert hvis ikke du har med deg HDMI-kabel hjemmefra. Så du kan sette deg på litt Disney Plus på hotellet. Herregud, jeg dør. Det er jo faktisk noe av det smarteste jeg har gjort noen gang. Jeg tenkte på det sånn, det er jo faen ikke Disney Plus og Netflix på de TV-ene her. Andre ting når det er på hotell. Vi var på Peppers Pizza og spiste middag. Fikk med oss en doggy bag hjem. Ta-da! Kjøpt oss litt godteri. Nattinegodteri. Potetku. Nei, popcorn. And some drinks. Ja, faen, vi har jo vin. Vi popper vinen. Ja, dere må love å holde kjeft om det her, fordi at det står at det ikke er lov til å ta med en drakke. Hey, I heard you were a wild one. Så yes, jeg vet ikke helt hvordan de skal finne ut at vi ikke har stjålet. Nei, gjort noe ulovlig. Takk, takk. Jeg slår meg den. Takk, takk. Yes, sånn smaker det å være på jentetid, folkens. Ja, nå synes jeg det er ruta. Ruta, ja. Jeg tar jo planlagt lenge. Så skal jeg sette noe i hjemmekameren. Så skal jeg sette noe i Disney+. Disney+. Nei, nå logger jeg ut. Ha det. Da har vi vært på spa for siste gang. Klokka er nå 11:45, så vi skal dra og sjekke ut snart. Men vi har koset oss masse på ferdig spa. Ja, det var helt fantastisk. Beste turen noen gang. Beste turen noen gang. Ja, så da skal vi bare hjem til TBG, to my place, and just chill and stuff. Siste kikk. Hvis noen kommer til å spørre om genseren, for jeg føler at folk kommer til å spørre om, så er den fra Emma Ellingsen sin kolleksjon med Naked. Den er jævlig kul.